eller mikrofonen. Ok, jeg prøver den her. Hei, så gøy at så mange har kommet hit. Det var fin måte på. Hvor fullt det lokale er så mye. Velkommen til det vi skrev som barn. Dette har jeg gledet meg kjempe mye til, og jeg ble med i boktorsdag nettopp for å arrangere den kvelden her. Så tusen takk for at dere kom. Boktorsdag er litteraturredaksjonen under Kulturutvalget på, under det norske studentsamfunnet i Oslo. Vanligvis holder vi til på Chapinet. Annen hver torsdag, og da er det stort sett litterære arrangementer. Det blir det i kveld også, men det blir et nytt konsept da, som vi får se om det går. Og så er det veldig flinke 11 forfattere, en komiker og masse forskjellige morsomme historier som jeg vet at vi får høre. Så jeg håper dere gleder dere til det. Det blir antageligvis mye å kjenne seg igjen sånn i de tankene man hadde som barn, da, med å være rare og teite og flere og rare og sånne ting. Så ja, og så samarbeider vi med, i boktorsdag da, med Morgenbladets nettportal. Så det blir tatt opptak av hele den kvelden her, og det går med nesten en sånn podcast etterpå. Hvis vi hører det igjen og igjen og igjen. Og så, ja, vi er to andre som arrangerer det her i kveld, og først så skal Vilde og Alette introdusere noen av forfatterne. Så, takk. Da flytter den, for det står i veien for kamera. Ja. Yes! Den første personen vi har gleden av å introdusere i kveld, hun heter Kjersti Annestatter Skomsvold, og foruten å være den som kanskje har tatt med seg den mest passende rekvisitten her i kveld, nemlig et nyfødt barn, så er hun en forfatter som i løpet av få år har vokst seg til å bli en veldig, en svært folkekjær forfatter. Siden 2009, da hun vant Tarjei Vesaas debutantpris for «Jo fortere jeg går, jo mindre er jeg», har lesere gledelig besøkt hennes humørfylte, underlige litterære univers. I kveld så skal hun ta oss med til et noe yngre, men sikkert like snodig sted. Vær så god, Kjersti Skomsvold. Veldig stas å få være her med så mye folk. Det var ikke plass til Bedin, så han måtte gå. Jeg skal først fremføre et dikt som jeg skrev på barneskolen i heimkunnskapen. Jeg er fra Haugru i Groruddalen, og der var det litt dårlig stilt, så det var ikke alltid jeg hadde råd til mat i heimkunnskapen. Så da fikk vi i oppgave å tegne maten og skrive dikt om maten. Diktet heter potetdikt. Det lå ei potet på kjøkkenbenken. Ei lita potet som mor hadde kjøpt. Den lå der så stille, den lille poteta. Den lille poteta som mor hadde kjøpt. Skulle jeg spise den, den lille poteta? Jeg tror jeg ikke liker den, den lille poteta. Men tror du ikke poteta var god? Så jeg gikk inn i stua og ba mor kjøpe to. Det var potetdiktet. Ellers så gikk det mest i sanger på Nødrim. Veldig mange sanger vi lagde. Og da vi gikk i 4. klasse på Luton skole, så tenkte byrådet på om de skulle legge ned skolen, for det var så få som gikk der. Og da lagde jeg og venninna mi en sang til melodien «Heia Norge», «Ole, ole, ole, heio», på 18 vers. Jeg skulle synge to av dem. Det var sånn... Og det fremførte vi da for hele byrådet i Oslo og skolesjefen. Kjære skolesjef, åh! Kjære skolesjef, åh! Tenk om vi tok jobb i
det jo. Olé, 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 hei, ho. Og det var 16 vers til, og etter det så bestemte byrådet seg for å legge ned Rutvangsskolen. Takk for meg. Tusen hjertelig takk for det. Et dikt som kanskje kurerer litt karbohydratfrykt. Neste forfatter ut. Han er godt vant med det barnslige. Faktisk så besøker han barndomsuniverset hver dag han drar på jobb. Nikolai Houm er redaktør for barne- og ungdomslitteratur ved Cappelen Damm og har selv gitt ut 4 bøker ved Tiden Forlag. Og i høst så er han aktuell med romanen Jane Ashlands gradvise forsvinning. Vær så god, Nikolai Houm. Jeg tenkte i hvert fall jeg skal lese fra denne kladdeboken som mor kom innom med. Den heter En mørk kveld. Et samlet verk av Nikolai Houm. Jeg har da samlet én historie i den. Men jeg skal lese den. Den heter Moffe, min katt. Her tror jeg, ut fra noe annet jeg fant, som var datert, og håndskriften, at jeg kanskje var 12, da, 11-12. Ja. Jeg satt og gjorde lekser, da jeg plutselig hørte et ynkelig mjau. Jeg snudde meg, og der sto Moffe, min 11 år gamle skogskatt. Hei, Moffe, sa jeg og smilte. Hei, svarte Moffe. Jeg falt av stolen jeg satt på, av ren forskrekkelse. Moffe begynte å gå nærmere meg, og jeg rykket bakord, i frykt for at hun skulle angripe meg. Jeg er ikke noe farlig, selv om jeg kan snakke, sa Moffe, i en lys, nesten viskende stemme. Jeg sto helt stille fremdeles. Nei, jeg sto helt stille, komma, fremdeles redd. Og forbauset etter hva jeg hadde opplevd. Hvordan har du lært å snakke, stammet jeg. Her har jeg satt inn tydeligvis stamming i ettertid, i min annen penn. Jeg kan, hvordan har du lært å snakke, stammet jeg. Alle katter kan snakke, men de snakker et enkelt språk dere mennesker kaller mjau. Jeg er den eneste katten som har greid å lære seg det kompliserte og innviklet språket til dere mennesker, sa Moffe og myste med øynene. Men hvordan har du lært å snakke så fint, stoppet jeg. Moffe så på meg med et stolt blikk som viste stolthet. Og sa, jeg har øvd meg på å snakke hver eneste gang jeg har fått en sjanse til å være alene i huset. Det første jeg tenkte på å gjøre etter at jeg hadde denne interessante praten, her er faktisk mor rettet opp stavingen av interessante. Så jeg vet ikke om det er noe i ettertid. Jo, det eneste jeg tenkte på etter at jeg hadde denne interessante praten med katten min Moffe, var å prøve å ta opp stemmen hennes på bånd. Men jeg hadde ingen egnet båndopptaker eller settspiller. Hun var en uegnet båndopptaker, liksom. Så jeg bestemte meg for å ringe bort til bestevennen min, Lars, og be ham kjappe seg bort hit med en kassettspiller. Men jeg spurte først Moffe om det var ok at jeg tok opp stemmen hennes på kassett. Og det gikk hun med på. Etter en liten stund hørte jeg banking på døren. Jeg løp ned trappen med Moffe rett etter meg. Moffe løp bort til døren og ventet spent på at jeg skulle åpne den. Jeg vred låsen rundt og lukket opp døren. Der sto Lars. Med en kassettspiller i den høyre hånden. Men i den høyre hånden var uheldigvis schæfervåpenet hans. Jeg tror kanskje han to høyre hender. Schæfervåpenet spratt ut av hendene på Lars ved synet av Moffe som sto på dørtersken. Moffe begynte å løpe etter schæfervåpenet rundt i hagen.
og det endte med at valpen løp over veien med Moffe 10 meter bak seg. Men det Moffe ikke la merke til, var at det kom en bil nedover gaten. Bilen bremset, men det nyttet ikke. Moffe skrek høyt i det et av forhjulene kjørte over henne. Men hun døde heldigvis med en gang. Hadde seg sånn at jeg var akkurat like gammel, jeg var 12, så skrev jeg noe på et ark, og så puttet jeg en konflutt, og limte en konflutten, og så skrev jeg utenpå, må ikke åpnes før du har blitt far. Og så sparte jeg på denne konflutten, da jeg flyttet hjemmefra 7 år etterpå, så tok jeg med meg konflutten. Jeg hadde med meg til Stockholm, og Frankrike, og Bø, og Lillehammer, og overalt hvor jeg bodde, og så sparte jeg på den her. Og da jeg til slutt ble far, så dro vi faktisk rett fra sykehuset til IKEA. Fordi vi hadde sett en lampe som vi hadde så lyst på, så kom det barnet i veien, så vi kunne ta det rett på veien fra sykehuset. Så da hadde vi med 3 år gammel jente på sykehuset, så kjøpte jeg samtidig en ramme. Og så satt den på flutten, den satt jeg bak på rammen. Skrevet februar 1987, og så hvis man snur det der, så står det skal ikke åpnes før du blir far. Og så satt det arket som nå vil bli på fremsiden. Så som dere kanskje skjønner, så har jeg lest det. Men jeg tenkte jeg skulle lese for dere også den store hemmeligheten. Og det som er at jeg glemte å allerede da jeg flyttet hjemmefra, så husker jeg ikke hva det sto inne i konflikten, men jeg ventet likevel til dette barnet kom da. Barneoppdragelse, kolon. Når og hvis du leser dette, vil du sikkert tenke, for noe tøv, jeg vet alt jeg trenger å vite om oppdragelse. Men tenk ikke slike tanker. For det jeg skriver nå, og jeg leser nå, er ting jeg ønsket meg når jeg var barn og ungdom. Slik skal man oppdra barn. Kolon. Vent aldri mer respekt fra ditt barn enn du respekterer det. La alltid barn si sin mening. Si ikke til ditt barn at de ikke skal banne hvis du selv banner. Vær mot ditt barn som du skulle ønske det var mot deg. Jeg har gått og glasset på tanks imperativ i 2 år. Det er ikke så lite original. Men det punktet med banning er, det er et problem her, for jeg føler at jeg må følge dette, ettersom jeg skrevet for den personen i verden jeg stoler mest på. Så jeg har da nå en 13 år gammel datter som banner utrolig mye. Og favorittordet for tiden er balle. Så hun er liten spinkel, blond, turner, og hver gang verden går henne imot, så sier hun enten balle, eller ballestein, eller faens balle. Og jeg må jo bare gitt det i meg, da, til å skredes livsreglene. Så det var det. Tusen takk for meg. Tusen hjertelig takk, det var jo veldig gøy. Neste forfatter ut, han heter Sondre Midtun. Han debuterte som ganske ung forfatter i 2011 med en bok som heter Kom aldri nærmere. På nyåret så er han aktuell med bok nummer 2. Den heter Farvel til alt det. Sondre har på vei til forfatteryrket jobbet som journalist og har gått Skrivekunstakademiet i Bergen. I forberedelse med dette arrangementet så fikk jeg forfatteren til å sende noen setninger om hvordan de selv husket seg som barn, og Sondre var kanskje en av de som hadde den lengste og en av de morsomste tekstene, og han skrev det at blant annet at han var livredd for å sitte på voksne skuldre, man følte at det var forventet av han, så det gjorde han for det å bete i seg. Han var generelt redd for å virke som en jævlunge, sånn som de sa i Nord, og en gang så fant han noens blodtrykkmedisin i en sandkasse, og da kom han i lokalavisen, og det ble han så kry for, så han lette i sandkasse etter blodtrykksmedisin i flere år. Vær så god, Sondre.
nå skal vi gjøre noe trygg som du sier med å snakke om 150 og 30 eller noe sånt. Noen som har veldig alvorlige trøbler med hjertet sitt. De tekstene som jeg skal lese nå, eller for å starte med det, da jeg ringte mora mi og sa at hun måtte sende nedover i bøkene mine, så tenkte jeg kanskje at det kommer 2-3, men da tok jeg feil. Det kom 10-12 forskjellige bøker som var uavsluttet selvfølgelig, og det var skrevet bare litt her og der, og sånn. Så jeg må prøve å komprimere alt det her med, så det har egentlig vært en transkriberingsjobb. Men jeg tekstene som jeg skal lese nå, de skrev det jeg var 10-11-12 år gammel, altså sånn i 96-97-98, rundt der. Og de er hovedsakelig tatt fra noen norsk bøker og noen dagbøker. Ja, så det startet som regel med trivielle hverdagsnotater da, som glir over i en sånn absurd fiksjonalisert verden da. Det er det som går igjen i de fleste tekster. Det første utdraget fra dagboka min skal lese, det er fra februar 1996. Skidag i Holmen i dag. Jeg og Jonas og Martin skal ha det møte i James Bond-klubben først. Etter det så fant vi oss en plass i skibakken med utsikt over ca. 60% av området. Jeanette Rangvoldsen hylt høyt da vi visste om en stor bæsj vi fant ut i bakken. Etterpå så stykket han sin Erik opp bæsjen og bladen utover hele bakken. Når vi hadde sett på den, så kjørte vi på ski forbi en fjøs, og der var det massevis av gribbe og fasaner. Hvis det er greit for de eierne av fasanene vi sammen farfar med, så kan vi ta geværet hans en dag og skyte noe av det. Så er det et utdrag fra 17. mai 1996. Det var bare 9-10 år gammel, og det startet ganske trist. Men faktisk hendelse fra hjemkommunen min, eller en bilulykke, og så glir det over i noe mer lystig tekst. I går, 16. mai, skjedde en ufattelig tragedie på Selstad. Midt på veien kolliderte to biler med hverandre. I en av bilene satte noen vi vet hvem er. De heter Paul, Ståle og Geir. Og Paul gikk på sykehuset, og mamma sier han sannsynligvis aldri kommer til å våkne igjen. Men denne 17. mai har vært litt artig. Ikke så mange russekort som i fjor, men fjor fikk jeg 450 russekort. Og bare som jeg har sagt, på mitt hjemsted på Ørnes er det ikke 450 advanser jeg har vært over. Der er det kanskje 20. Jeg holdt tale på barnas tale på skoleplassen, og for at alle skulle se meg på talestolen, så måtte jeg stå på en haug med telefonkataloger. Jeg var fryktelig nervøs. Tante Anita tok bildet når han oljade meg mot hjem flere etter telefonkataloger. Så kommer det et dikt som jeg ga ut på forlaget mitt, som heter Walt Disney forlag i 1996. Det var en litteraturklubb, eller en slags sånn bokklubb da, for de som meldte seg på. Det var noen som gjorde det faktisk, men det var mest familie og henne som gjorde det. Det var en gang et troll som var så forferdelig gjerrig. Det hadde ikke råd til å ha gjester, og det hadde ikke råd til å leie gjester heller. Men en kveld fikk trollet en idé. Han søkte jobb i Bodø. På room service. The end. Til dikt om trollet. Det var en gang et troll som hette Steintrollet. Han satt helt for seg selv. Han hadde ingen venner og ingen å prate med. Han stønnet brak. For et liv trollet hadde. Stakkars, stakkars troll. The end. Og så kom en historie da. Altså det som var greia med dagboka min, det var en samling av både, som sagt, hverdagsnotater og fiksjonstekster. Og den historien som kommer nå, det er en typisk historie som jeg skrev på den tida, fordi at det var som regel små gutter mot store gutter, og så vant de små guttene, i tross for at alle odds var imot. Eller det var små grupper av mennesker som tok gråta på de som var mange, og så videre. Og denne teksten heter Gutten som var flink i alle slags sporter. Det var en gang en gutt som hadde en spesiell drøm.
Vet dere hva den drømmen handler om? Jo, det var å bli fotballstjerne. Men de store guttene på skolen holdt han utenfor fotballsparkingen. De klaget på at han var for liten, men det brydde han seg ikke noe om. Han visste han hadde en liten mini Jakobsen i seg. Neste dag så kom faren hans og sa at han hadde meldt ham på et fotballlag. Det het Fantasilaget. Fantasilaget hadde bare vunnet én kamp imot Mo i Rana, men det telles ikke, siden alle vinner mot Mo i Rana. På første kamp for Fantasilaget så skrudd gutten inn en corner. Det ble 1-0. Noen jenter fra Lofoten som så på sa at de aldri hadde sett en så god spiller. Mange av jentene hadde blont og brunt og langt hår og dødsnykket av øredobba. Hva skjedde så? Jo, gutten fikk plutselig medalje fra jentene, til og med fra spillerne på det andre laget. De sa takk, og sa at de aldri hadde sett noen så gode spillere før. De jent. Så kommer det en oppføringshistorie om den samme gutten. Jeg tror det er den samme gutten. Og den er litt tristere. Det var en gutt som gjorde alt for å bli verdensmester i alle slags idretter. Slalom, hoppsport, alt. Han måtte selv alle pins han hadde, pluss en CD han drev på selv. Han var vant til alt. Han var vant til at alt oftest gikk i vasken. Han hadde bare fått én medalje for en fiasko for mange år siden. Men, det var ikke bra nok for den gutten. Igjen. Jeg skal lese to tekster til. Dette er en dagbokstekst fra 5. desember 1996. Lucia-feiring på skolen gruer meg. I dag så Turid i formingen av egg i kartong, men det var umulig, så jeg laget en pute jeg kan ha pins på i stedet. Men hva handler skriveboken min om egentlig? Den handler om ingenting. Men den heter Fra Pippi til Emil, tenk deg inn i nye verdener og fiksjonsunivers. Og denne boka har også masse spørreundersøkelser som dere kan få høre om her. Spørsmål A. Hva er det beste du vet å se på TV? Svar. Fotballkampen, mot i brøstet og sport og Baywatch. Spørsmål B. Hva er det verste du vet å se på TV? Svar. Kyssing, Holmgang og Lønning og Staff. Spørsmål C. Hvorfor er det bra at unger får leka i julegave? Svar. Det passer bra for de unger som regel leker hele livet ut. Så den siste teksten som jeg skrev 19. januar 1997. Det er også en hverdagsbetraktning som går over i en grøsser. I dag så snakket jeg med mamma om å ringe om det her med å ringe til fotballtelefonen. Vi fikk en stor telefonregning som vi kanskje må dele med Simon sine foreldre. Jeg må også ta en telefon til tannlegen, for jeg må ha en ny time der. Det går ikke på tirsdag, men jeg vil ha en ny time torsdag. Sånn at jeg kolliderer med mattetimen. Men har dere hørt historien om gutten og jenta som skulle være alene hjemme for første gang? Mora og faren deres var invitert i et selskap. Og før mora og faren gikk, så sa de ikke lukk opp for noen, og ikke ta telefon. Ungene lovet det og satt seg til å se på mot i brøstet. Da ringte telefonen. Det er nok farmor som ringer, sa gutten. Ja, eller mormor, sa jenta. Ja, sa gutten. Han tok telefonen og sa hallo, hallo. En stemme i telefonen sa blodet drypper, blodet drypper, blodet drypper. Og så la gutten på. Han sa til jenta at det var noe grusomt i telefonen. Og så slo de på TV-en igjen og krøp sammen i et hjørne. Og etter en stund så ringte jeg igjen. Og nå vil ungene så fryktelig gjerne at det skulle være farmor eller mormor som ringte. Vi løftet av røret og holdt det mellom seg, og da hørte jeg en stemme som sa
Noe drypper ca. 45 meter fra huset. Noe drypper ca. 45 meter fra huset. Ungene ble livredde og krøp sammen i sofaen, og like etterpå banka det på døra. Bank, bank, bank. Det var sikkert mormor eller farmor. Gutten og jenta sprang bort og åpnet, og utenfor sto en grusom mann, helt svartkledd og med ekle lysende øyne. Han trakk fram en blodig finger og sa, kan jeg få et plaster? Fint. Tusen hjertelig takk. Neste person som skulle ha stått her, hun heter Gine Cornelia Pedersen. Hun ligger hjemme og er fryktelig syk. Men hun hadde masse stoff å sende til meg likevel. I form av lyd, sanger, historier, vits som hun har sagt på trøndersk. Så tenker jeg at vi kjører film likevel. Litt kort om Gine Cornelia Pedersen. Hun er utdannet skuespiller fra Teaterhøgskolen her i Oslo. Mange kjenner henne som rollefiguren Nenne fra NRK-serien Unge lovende. Hun har gitt ut to romaner. Den første heter Null, og vant Tarjei Vesaas debutantpris i 2011. Og bok nummer to, Kjærlighetshistorie, den kom ut i fjor. Så tenkte jeg at jeg skulle lese. Skal vi se. Ja. Sorry. Fordi hun sendte også en liten beskrivelse av seg selv som jeg synes passer godt til, til den ene sangen. Det er litt dårlig lyd forresten, men det er på syke. Jeg hadde ikke så mye hår, ikke nok til å la det gro ifølge mamma, så da løste jeg det ved å ha på meg en spenne med plastikkløsår i stedet. Før låsøret kom inn i livet mitt og reddet meg fra skammen ved å se ut som en gutt, brukte jeg en strømpebukse på hodet med strikk i hvert ben. Den følte jeg meg veldig vakker med. Jeg kastet ofte på hodet med mitt lange strømpebuksehår. Løsåret brukte jeg til like oppløsning. Da begynte mitt eget hår å tykne litt til, men det skulle likevel gå mange år før jeg fikk langt hår. Hvis jeg skal beskrive lille Gine med tre ord, tålmodig, impulsiv og tullete. Det meste her i livet. Han har jobbet som jazzmusiker i Bergen og Oslo i en 10-årsperiode. Men han har også jobbet som sjåfør, fabrikkmedarbeider, dørvakt, tennislærer og manusforfatter. Litt avgjørelse. Det er meg jeg snakker om, men datteren min her i serien Nauten har ikke funnet inn den da. Å nei. Kan vi ta en annen før meg? Ja, ja. Eller har den kommet? Den har kommet! Yes! På reisen fra den ene til den andre profesjonen så har Bror Hagemann rukket skrevet 11 bøker på både Kappeldam, Gyldendal og Tiden forlag. Han debuterte med Freelancer i 1985 og fikk sitt gjennombrudd med De blydes hus i 2002. I år er han aktuell med den psykologiske thrilleren
Syng meg vekk. Vær så god, bror Martin. Jeg er glad til å være her, Annika. Og alle dere andre. Ja, jeg lette i skuffen for å finne noe stoff til dette her, på gamle barndomstekster. Da var det veldig lite, må jeg si. Jeg var ikke et barn som skrev hverken dikt eller dagbøker eller noe som helst. Har jeg funnet ut. Men jeg har en tekst som jeg tror kanskje er den yngste av alle her. Jeg var 6 år gammel da jeg skrev min lille epos om den lille musefamilien. Så det var da på tiden da hvor jeg gikk på danseskole sammen med Sigrid, som dere ser bak her. Og det er en, kan si, en liten thriller, en liten spenningshistorie på mikronivå, inne i musehullet. Og den slutter veldig spennende med en sånn typisk cliffhanger, der hvor liksom alt kan skje, og spenningen er på det største. Og jeg husker at jeg var veldig skuffet at jeg ikke kom videre. Fordi det er jo sånn klassisk forfatterdilemma at man har en veldig god idé og kjører på liksom en stund, og så stopper det opp, så vet man ikke hva man skal gjøre. Det jeg var lei meg for det, men nå i ettertid, det har gått over 50 år, og denne teksten har aldri blitt lest opp, og nesten ingen har sett den. Nå synes jeg faktisk at det er fint at den stopper akkurat der. Ja. Og den er skrevet, kan jeg også si, i et eneste rush. Uten noen skiltegn i hele tatt, så jeg må legge inn noen pauser da, for å liksom få en pusten. Den lille musefamilien, skal vi se. Det var en gang et lite hus som var inne i et annet hus. Der bor det en mamma og en pappa og en gutt. Han heter Petter. Og en liten jente som heter Kari. Dette er bare en musefamilie, altså. En dag kom musegutt inn. Mor, mor! Det har kommet et stort dyr i nabolaget. Og det liker veldig godt små muser. Og huff og huff, det må være en katt. Det må jeg fortelle til far. Å nei, hva er det du sier? Har det kommet en katt i nabobygda? Det er jo fint at jeg har skjønt allerede da at man må ikke bruke samme ord eller liksom for mye. Så først er det nabolaget, nesten er det nabobygda. Det synes jeg er fint å gjøre det. Og da sier mor, nei, nei, er ro og fred. Slutt nå da, kanskje. Parentes, litt senere. Far, far, sa musejente. Det er et stort dyr som gikk på to ben, og de la ut en musefelle. Å nei, det må være et menneske. Der slutter jeg. Det er ikke mer spennende enn det. Så er det egentlig ikke noe mer. Det er ikke noe på det litterære nivå der i det hele tatt, ingen skuff. Men jeg fant en... altså jeg gikk i sånn 5-6 klasse, så drev jeg og en kamerat, vi lagde skoleavis, og vi skrev masse tekst og masse tull og spøk og vitser og tegninger, men også noen litt sånn forsøksvis journalistiske tekster. Og en av de, tenker jeg nå etter det, nesten å se på som en slags historisk dokument, ikke mer enn meg, men den tiden dette skjedde i, som da var 60-tallet. Fordi at denne teksten, som jeg nå skal lese opp, den vakte en enorm bestyrtelse på Hofstad skole, helt alvorlig, som jeg gikk på da, i 5. klasse. Den ble tatt opp i lærerrådet, fikk vi vite etterpå, og vi, jeg og min medredaktør, fikk reprimande i klassen. Vi fikk melding med hjem til foreldrene, og vi ble påminnet flere ganger i det neste skoleåret at sånt ville de ikke ha på skolen. Og når man da hører hva denne teksten er, så er det jo helt utrolig, altså. Nå vil man jo bare lede, eller nesten applaudert den. Teksten heter at alt er forbudt. Med den fine ingressen, det elevene på Hofstad tjener i visdom, taper de i frihet. Den vet jeg at jeg jobber med. Nå bør lærepersonalet på Hofstad gjøre noe for å bedre på de kjedelige friminuttene vi opplever hver eneste dag. Dette kommer av alle de unødvendige reglene som i den senere tid er blitt satt opp. Man kan telle på høyre hånds fingre det som er lov å gjøre i friminuttene sammenlagt, sommer og vinter. Om vinteren er det lov å gå runder på ski rundt skolen. Om sommeren er det lov å hoppe paradis, spille fotball og hoppe tau. Å løpe rundt og leke sisten og lignende bør man ikke gjøre, da man skal ta hensyn til de mindre elevene. Alle disse reglene vil bare medføre hærverk og pøbleri, som skolen jo er så redd for. Prøv å ordne dette.
og det vil bli mye triveligere på skolen, både for elever og lærere. Tatt opp i lærerrådet, enormt masse bråk. Og eneste forklaring på det er jo selvfølgelig at det er jo veldig interessant. Dette er altså 1966, da jeg gikk i 5. klasse. Og da skjedde det jo ting ute i verden som foreldregenerasjonen var livredd for. For det var på en måte ungdomsbevegelsen, som, eller ungdomsopprøret, som man leste om i avisen og så på TV. Og som hele min foreldregenerasjon hadde panikk for. Så de må rett og slett ha tenkt at nå kommer de hit også. Så 12-åringene som skriver om at alt er forbudt og liksom innlegg mot reglementet på skolen og sånn. Så det må vi slå beina ned på. Og det gjorde de. Det er helt utrolig. Det sier mye, altså. Ja. Så er det egentlig virkelig ikke mer. Jeg fant da et helt hysterisk tåpelig dikt som jeg ikke skjønner, som jeg først tenkte, dette kan ikke jeg skrive. Men det er liksom min skrift, så jeg må finne meg det. Og jeg tenker, altså eneste forklaring på det må være at det er en sånn parodi eller en, et eller annet sketch-greie som jeg har brukt i en annen sammenheng. Veldig, veldig rart. Og det er altså et kjærlighet-slash-desillusjonsdikt skrevet av en fyr som ikke visste noe som helst om noen av delene. Og ja, det må være... Best fall så kan jeg se på det som en slags eksperiment av en lek med språk for å liksom på en måte tilgjøre. Så det er veldig dumt, men det går sånn. Det er liksom det nærmeste jeg finner nå som er en sånn slags parodi på poesi. Vi får en artig poet her nå snart etterpå, tror jeg. Fåfengt er den som blåøyd seg blinder og stoler, nei, og gjør seg den urett og stoler på kvinner. Snart sitter han bitter og ensom tilbake, tygger på brød og drømmer om kake. Tusen hjertelig takk. Siste person før vi tar en cirka 15 minutters pause. Hun heter Marie Aubert. Hun kom ut med novellesamlingen Kan jeg bli med deg hjem nå i høst. Og det er en novellesamling som allerede har blitt trykket i 3 opplag, og som har skapt stort engasjement i kritikerstanden til nå. Når Marie ikke skriver noveller, så jobber hun som informasjonsrådgiver i Kagge forlag. Og i kveld så skal hun dele noe av det kanskje mest private og hemmelige hun måtte skrive som lite barn. Dagboksnotater. Vær så god. Jeg var jo ikke så søt som der da, i den perioden hvor dette er skrevet. Da var jeg sånn 12. Dette er dagboka mi fra jeg var sånn 12 til 13. Og det har vært så utrolig snart å lese det. For jeg har liksom tenkt at dagbok er sånn sted hvor man er veldig ærlig og sier det som det er, litt sånn. Men jeg blir jo slått av hvor mye jeg antagelig har ljugd. For jeg var jo for eksempel et ekstremt veslevoksen barn. Skjønner jeg jo nå. Jeg var veldig opptatt av liksom høykultur og... Eller liksom se sånne filmer som var klassiske. Jeg likte det uten unntak. Hvis det var i svart-hvitt, så var det dritbra. Liksom. For da hadde jeg liksom skjønt noe som de andre ikke hadde skjønt. Og det var jeg litt sånn opptatt av. Utrolig nok så var jeg ikke vannrøs. Men jeg skal illustrere hva jeg mener ved denne listen da, som jeg fant. Blant noen gamle notater, hvor det står hva jeg har lest i uka 6. til 13. september 1993, må jeg ha vært 14, så det er litt etter denne, men den begynner da sånn. Anna Karenina, alt for Tolstoj, parentes, mektig. Agatha Christie, Guds kvern maler langsomt, der har jeg ikke skrevet hvordan den var. Anne-Karin Elstad, sitt eget liv, parentes fortsettelsen av senere Lena. Og Victoria av Knut Hamsun, veldig fin. Og dette
skal jeg liksom ha lest på uken 6. til 13. september. Det jeg derimot husker best fra den sommeren dette handler mest om, det var jo at jeg leste Huglebjørnens Klan-serien, som jeg vel kan betegne som ganske rå husmorporno. Og jeg husker at jeg leste det med utrolig entusiasme. Men det skriver jeg ingenting om, hvis jeg absolutt ikke tror om det. Men jeg var veldig opptatt av følelser, og jeg var veldig opptatt av gutter, uten å egentlig ha så mye befatning med gutter. Og så ser jeg jo også at jeg er liksom så opptatt av å skrive litt sånn litterært og bra i dagboka. Og det er akkurat som jeg liksom skriver til noen, og som om dette skal være en bok, på en måte. Og jeg bruker de sånne ordene jeg synes er flottest og mest sånn litterære. Så nå skal dere få høre litt. Her skriver jeg om Øyvind, som var fetteren til min venninne. Og vi hadde vel møttes noe sånn som to ganger, tror jeg. Tirsdag 24. mars 1992. I dag er jeg nedfor. Nedfor med stor N. Det er vanskelig å si hvorfor. Det bare er slik. Mest av alt har jeg lyst til å gråte. Det er forbanna. Øyvind er den eneste, og her, innskutt bisetning, den eneste utropstegn som kunne gjort noe med det. Men han gjør det ikke. Han elsker meg ikke. Jeg må leve videre. Et helt liv uten han. En gang når jeg er død av knust hjerte, ville han kanskje forstå at jeg alltid har elsket meg. Kanskje jeg skal testamentere ham et brev der jeg betror ham alt. Jeg tror ikke jeg kan klare å høre på måneskinnssonaten. Og så grudde jeg meg veldig til å begynne på ungdomsskolen. Moren min var ungdomsskolelærer da, for det første, og da er man jo litt utsatt. Lærer for liksom elever som er eldre enn meg. Og i tillegg da, så hadde jeg vært med på en sånn kunnskapskonkurranse som het Fem på, som gikk da jeg var 11 år. Og vi gikk hele veien til finalen, og vi vant, og det var en stor triumf. Men samtidig så fikk man et visst stempel i Fettsund i etterkant. Så jeg skriver da. Jeg gruer meg til å begynne på ungdomsskolen. Jeg gruer meg, og her har du laget en stor G. Gruer. Vel, jeg gleder meg jo litt også, men ikke mye. De kommer til å kalle meg det verste ordet jeg vet. Kjenni. Med trykk på første stavelse. Og de kommer til å ta meg for det når de ikke liker mora mi. I går var jeg på jubileumsrevyen De skrev bredder på Østersund ungdomsskole, der jeg skal begynne. Den het Still Crazy After All These Years. Det var veldig mange store jenter der, og jeg ble litt redd for dem. Jeg tenkte alle snakket om hvor teit jeg så ut. Går det an å nekte å gå der? Det var så lett å være barn. Jeg savnet barndommen. Og så har vi da et mer sånn utdrag fra hverdagslivet. På lørdag så jeg Lov og rett i LA sammen med mamma og pappa. Noen scener var direkte pinlige. Jeg er ganske sikker på at jeg rødmet. Jeg stirret på boka jeg drev med, samtidig som jeg av og til skottet bort på skjermen. Å se på sånt sammen med mamma og pappa er direkte pinlig. To folk som driver sånn og stønner høyt. Eller ligger oppå hverandre og snakker. For et par uker siden var det også slik. Det er i grunnen en del sex i den serien. Og på Dagsrevyen var det et innslag om sextelefoner. Etter et par minutter gikk jeg opp. I dag skal vi bytte den treningsdressen jeg kjøpte på lørdag. Den var sydd som en gat, og det er ikke mulig å ha den på seg. Dessuten var det et stort hull i fôret på jakka.
og så skal vi kjøpe løpesko. Nå ble jeg et stykke her. Det er så mye jeg ikke klarer å lese. Så er det mer om ungdomsskolen. Jeg får panikk ved tanken på å dusje sammen med jentene i den nye klassen. Jeg får panikk ved tanken på ungdomsskolen i alle fall. Inger, som er hovedpersonen i Ved fergestedet av Gerd Brantenberg, kom i klassen med bare en hun kjente fra før. Men hun ble i hvert fall ikke sett på som en gullunge. Det blir jeg. Men nå er det sommerferie, og jeg vil ikke tenke mer på ungdomsskolen. Jeg får ikke reguleringen av før i oktober. Det er urettferdig. Veldig urettferdig også, for da kommer jeg selvfølgelig til å ha regulering på klassebildet i 7. klasse også. Jeg håper at jeg ikke myrder tannlegen før den tid. Så blir det ordentlig mørkt, altså. Nå nærmer det seg skolestart. Det er 4. august 1992. Og sommeren har vært så fin, og jeg har vært en masse steder, blant annet Wien, hvor det var klassisk musikk hele tiden. Og jeg trodde jo det var at vi liksom levde i en sånn verden av operaer og klassisk musikk og liksom opphøyd kjærlighet, da. Så skulle jeg snart begynne på ungdomsskole. Det er så vondt at sommeren snart er slutt. Tanken på Østersund ungdomsskole er grusom. Pappa spør meg hvordan jeg har det. Bra, sier jeg. Automatisk. For en nederdrekt i løgn! For en løgnerske jeg er blitt. Og så begynner det. Tirsdag 18. august. Så ille som jeg trodde ble det i grunnen ikke. Lørdag 22. august 1992. Jeg syns ikke det gikk så verst, jeg. Klassen min er ganske ok. Nå skal jeg ramse opp dem i klassen jeg liker av jentene. Hilde, Hanne, Katrine, Vibeke, Greta, Elin, Ulla, Renate. Jo, de fleste er nok ok. Og så kommer det en hel sånn trappfull avslutning her, som jeg nesten syns er litt sånn fælt. Men jeg skal gjøre det for det. Jeg lengter ikke etter sommeren lenger. Ikke mye i hvert fall. Jo, det gjør jeg. Naturligvis lengter jeg etter sommeren, men jeg lengter etter noe mer. Noe godt, noe vakkert, noe edelt. Det lengter jeg etter. Jeg skulle ønske alle mennesker levde for gleden, og for å være gode, og for kunst. Som har vært oppe nå. Man kan jo bli verpesjuk av mindre. Vi tar en 10-15 minutters pause, og så hører dere når en annen person står her og improviserer neste person. Vi har begynt. Så jeg prøver å gå på do. Det er jo det å være. Det er jo det å være.
før, men her tenker jeg ikke om det er gøy. Du skal få med en nettdeler som er hjemme og hører på hva du går. Ja. Thank you.
Thank you.
boka fra flere forfattere? Jeg kan komme tilbake. Første mann ut nå etter pausen er Jon Krogh Pedersen. Og etter å ha vært et kolikksykt og bråkete spedbarn, vokste han opp og ble både litteraturviter og kokk. I høst debuterte han som forfatter med boka Bekymringsmelding for Hanna Tidemann. I kveld skal han lese noe helt annet. Velkommen på scenen, Jon Krogh Pedersen. I min roman Bekymringsmeldingen for Hanna Tidemann, så mottar foreldrene til Hanna Tidemann en bekymringsmelding fra skolen, fordi hun skriver sånn lange, dystre, avanserte skolestiler med støtende innhold. Så da jeg fikk invitasjon til å komme hit i kveld, så løp jeg opp på loftet hos foreldrene mine for å finne noen stiler som jeg regnet med at lå der og hadde støtende innhold og var interessert og spennende. Men de fant jeg ikke, antagelig fordi de prepubertale interessen på sex og vold som man får på et annet tidspunkt, eller ofte opp. Den er ikke interessant, kanskje. Så jeg har funnet noen tekster som er eldre enn det. Veldig korte, helt sånn nakne, forferdelig pinlige, à la dine, Marie. Men jeg fant også, hvis du kan kjøre tegning, noen tegninger fra 1991 som viser å være min gullalder. Da var jeg 10 år og hadde sett at hva som helst kan portretteres i kunsten. Her er en søppelkasse med horisontlinjen til et barn. Vi antar at betrakteren er på høyde med sitt publikum. Det er tydelig tatt på alvor. Et blikk, det demonstrerer et blikk som jeg mener er, som jeg er stolt av. Og neste tegning demonstrerer at kunstneren også er opptatt av klassiske motiver som portrett av sin mor, som er så jævlig bra. Og den kvinnen er, man kan tenke, det ser jo ikke bra ut. Så hvordan hendene er fanget inn i deres klede og ligger på flere stor. Det er mye der. Også interesse for det politiske. Dette er 1991, det er invasjonen av Irak, Gulf-6-storm. Så den er jeg prioritert her av men tekstene var det som sagt ikke bedre med, men det var mer ja, det kan bedømme selv. Den første er skrevet i en av disse bøkene som jeg har sett allerede her i sted. Dette er i kristendom, som jeg har. Og jeg tror at teksten er basert på et eller annet i Bibelen, men jeg har ikke, husker ikke hva, men den går sånn. Jeg er slave i Roma. Jeg må gjøre hardt arbeid. En dag våkner jeg om morgenen. En ny dag med nye piskeslag. Nye turer ut i åkeren og graven. Klokka var 6:10.
om 10 minutter måtte jeg ut og grave og arbeide i området til herren min. Jeg fikk alt for lite mat, som jeg rister fra grisene. Så hørte jeg herren min komme. Opp med deg, sa han. Jeg reiste meg opp fra steingulvet. Jeg gikk bortover mot utgangsdøra. Fortere, sa han høyt. Og så slutter den der. Så er det en veldig kort tekst som også, hvis man skal følge den tråden om altså muligheten til å portrettere hva som helst i kunsten, så representert ved søppelkassen, så er redselen som tema, erkefiguren her i teksten jeg har skrevet som 8-åring, som heter «Være redd». Jeg er redd. Det kommer noen og tar meg. Jeg dør av redsel. Det regner flaggemus og knokler. Jeg er redd, jeg. Er du også redd? Da kan vi være redde sammen. Arne Svingen, og han er mildt sagt forfatter. Han har skrevet ikke færre enn 9 ungdomsromaner og 45 barnebøker, og som en viktig stemme i barn- og ungdomslitteraturen er vi spesielt interessert i hva han selv skrev da han selv var barn. Velkommen på scenen, Arne Svingen. Ja, jeg har da med dagboka mi, som jeg skrev i første og andre klasse. Men dagbok er jo kanskje litt i anførselstegn i forhold til det noen andre har lest fra. Det var jo på en måte et sted hvor jeg da limte inn tegneserier. Jeg hadde forskjellige fotballkort som jeg for eksempel kunne, skal vi se, her har vi fotballbilder, fotballkort som jeg limte inn fra forskjellige land. Og så skrev jeg for eksempel sånne tekster som: i dag var jeg i bursdagen til Inge Slutt. Eller jeg fant en veldig interessant observasjon her. I 1975 var det tidlig høst. Slutt. Så, og jeg til og med limt inn, fant jeg jo her da, et avisutklipp som er da fra 75-årsjubileet til Grorud skole. For da gikk vi altså først forbi slottet. Og jeg synes jo, altså pressen på 70-tallet, de hadde jo noen gode observasjoner. Her leser jeg billedteksten som står da: Grorud skole er 75-årsjubilant i år. Vi gikk først av alle byens skoler i barnetog i sentrum. Her passerer skolen slottet. Skolestyrer Rasmus Skipnes ses til høyre for skolens banner, delvis skjult av FN-flagget. Sånn. Kunne du med andre ord ikke se, altså. Og her, men det interessante, og det er jo da at selv om jeg ikke skrev så mye om hva jeg faktisk da følte, og egentlig så mye detaljer om hva jeg opplevde, jeg skrev for eksempel litt om hva jeg ønsket meg og sånt, så begynte jeg å skrive mine første historier. Og mine første sanger, her er for eksempel, jeg tror ikke jeg skal begynne å synge dem, det skal jeg ikke gjøre, men den aller første historien jeg skrev, den handlet om en drage. Men jeg har ikke tenkt å lese den, fordi jeg fant ut at det var en litt mer omfattende historie som jeg da skrev da jeg var 8 år. Og den er litt interessant, fordi den er jo da en slags sånn tvangshistorie, fordi jeg ville jo at disse historiene skulle være illustrert.
Og riktig nok så tegnet jeg en del på denne tiden. Det er ikke så lett å se mellom alt jeg har limt inn her, men det er noen steder så er det noen tegninger. Men her så fant jeg på en måte illustrasjoner som jeg kunne lime inn i historien. Og det var en ting som jeg var nemlig enda mer opptatt av enn fotball på den tiden. Og det var cowboyer og indianere. Og så disse kortene som jeg da limer inn, de er jo på en måte med å skape denne historien som jeg nå skal lese. Og jeg bør kanskje, de vil jo merke fort da, at disse kortene her, de er svenske. Det er de. Denne historien som jeg da skrev som åtteåring, den heter Cowboy. Jeg var kanskje ikke så god på titler i denne perioden, men det har kommet meg bedre der da. Så den, dette er egentlig mitt første store verk da, for den har flere kapitler. Riktig nok så kommer de kapitlene litt, ja det skal jeg komme tilbake til. Dette er historien Cowboy, skrevet da tidlig i 1976. En dag var Buffalo Bill ute en tur. Og da fikk han øye på noe som rørte seg borti gresset. Og det var Vita Fjeder. Og Buffalo Bill styrtet fram mot Vita Fjeder. Men Vita Fjeder tok fram øksen og hev den i hodet på hesten. Og Buffalo Bill tok og skjøt etter Vita Fjeder. Men Vita Fjeder var vekk. Men Buffalo Bill var lei seg og gikk hjemover. Og så var den hesten død. Det er mer, slapp av. Men om 4 timer var han hjemme. Men da var han trett. Neste morgen så han ut av vinduet. Og da fikk han se Vita Fjeder. Og nå kommer da første kapittel. Jeg vet ikke om jeg forsto det der med kapitlet, men nå kommer altså kapittel 1. Og det heter Vita Fjeder rømmer. Buffalo Bill tar geværet og henser, altså henser, dette kommer til å gå igjen litt. Jeg har lurt litt på hva henser er, men det er rett og slett å gjøre sånn. Det var mye hensing. Jeg tror jeg har brukt det som en slags sånn, tatt, lånt litt fra fotballsjargongen der. Jeg var litt interessert i fotball, da. Skal vi se, henser Vita Fjeder og bringer han til sheriffen. Men samme natt får Vita Fjeder tak i nøklene og låser opp uten at noen merker det. Men Roy Rogers og Gene Autry er litt urolige, og så går de og ser om Vita Fjeder er der. Men når de kommer fram, er ikke Vita Fjeder der. Men Roy Rogers og Gene Autry gir ikke opp de. De går til Buffalo Bill og sier det. Ja. Og Buffalo Bill blir sint og slår et glass i brett. Så det går, det knuser. Vet ikke hva er brett her. Men da sier Gene Autry Vinnetou. Og så kommer kapittel 2, som er da, som heter Vinnetou titter fram. Så han er han i rødt der, og han indianer der. Så her er det ekte bilder da, av Gene Autry og Roy Rogers. Som er. Så er det kapittel 2. Gene Autry og Roy Rogers og Buffalo Bill går til angrep, og da titter Vita Fjeder fram. Og de henser Vita Fjeder og Vinnetou. Men da kommer hele indianerstammen. Men da blir Buffalo Bill og Roy Rogers og Gene Autry redde og løper inn i huset til Buffalo Bill. Men indianerne setter fyr på huset, og da sier Gene Autry, vi tar hestene. Men da sier Buffalo Bill, jeg har ingen hest. Hvorfor det da? Spør Gene Autry. Jo, for Vita Fjeder drepte den. Men du kan få sitte på med meg, sier Roy Rogers. Ja vel, sier Buffalo Bill.
Nå rider vi, sier Roy Rogers. Og så red de ut av indianerne. Men pulset mitt, hva er det står for meg da? Men da sier Buffalo Bill og to, ja, men ja, et eller annet, det er ikke så lett å lese alt. Og to dager etterpå gikk Buffalo Bill og spurte Gene Autry om han ville bli med og bygge opp huset til meg. Og det ville han. Og så gikk han til Roy Rogers, og han ville også. Og tre måneder senere var huset ferdig. Og så kjørte Buffalo Bill, nei, han kjøpte, sorry, jeg klusset over. Han kjøpte Buffalo Bill en stor hest, og så fikk de høre at indianerne hadde flyttet. Og da ble Gene Autry og Roy Rogers og Buffalo Bill glade. Og slipp snart ut. Så er hele fjompefortellingen ut. Slipp! Og den innlevelsen i noe man ser for så lenge. Neste som skal lese for oss heter Martine Næss Johansen. Hun debuterte i fjor med romanen «Hvite jenter kan ikke synge blues», som beskriver en ny generasjons Europa. Martine er et kjent fjes på Oslos slam på Si-scene, og er også medieredaktør for kulturtidsskriftet Melk. Vær så god, Martine. Tusen takk. Jeg vil først bare si at det er et så utrolig kult konsept det der. Jeg synes nesten det er litt leit at vi ikke har gjennomført det med å tvinge alle som skal opp her til å finne noe som ligner å kle seg i på kvelden. Jeg ser på meg gå et annet sted med et bilde og si sånn, ja, du må finne noe i dette her i omtrentlig størrelse, 13 år gutt. Og så, jeg skrev ikke dagbok. Men vi fikk ganske mange sånne rare oppgaver på skolen. Og jeg sendte en request til min mor og sier, hei, kan ikke du finne et eller annet som jeg holdt på med da, som gjorde det, og sånn. Så sendte hun en lang liste med titler. Ok, jeg aner jo ikke hva dette her inneholder. Nei, altså, jeg har alt dette her da. Ja, ok. Ja, men da tar jeg den som heter De tre søstrene som skulle til Seters og få seg en utdannelse. Det hadde jo. Jeg var vel på noe som var liksom pekt inn på hvordan vi skulle bli, ikke sant? Og jeg tenkte jo sånn, ja, det var en grunn til at jeg ble sånn slampoet og feminist og grei. Så da fikk jeg noe som ble med den her fine word-arten som vi hadde på de der tidlige fjesene, som hadde sånn dial-up og grei. Så ting beveger seg sånn på arket, så det er kjempegøy å lese da. Så skal vi se, de tre søstrene som skulle til Seters skal få sånn utdannelse. Det var en gang tre søstre som skulle til Seters og få seg en utdannelse. Men den onde stemoren ville ikke ha noe til slik tull. Dette er fra barneskolen da. Burde kanskje nevne det. Stedøtteren hennes skulle i første omgang være gift. Faren var en fattig tømmerhogger som hadde giftet seg oppover for pengenes skyld og lurt kona styre som hun ville. Hvorfor hun gifte seg med ham var kanskje fordi kvinner over en viss alder skulle være gift, koste hva det koste ville. De tre søstrene var alle veldig opptatt av å få seg en skikkelig utdannelse, men de var også oppriktig redde for stemoren. Brukte veldig mange sånne fine ord som oppriktig og sånn, og jeg synes det var veldig viktig å bruke de da. To av dem turte rett og slett ikke å dra, men den yngste av de tre, Anna, tok mot i seg og snek seg ut en natt. Huset deres lå på toppen av et fjell, så da Anna var utenfor det store rødhuset med hvite lister og visne strå på taket, begynte hun å luske nedover fjellsiden. Da hun hadde gått et stykke, møtte hun på en geit.
Vet du hvor jeg må gå for å komme meg til Seters for å få meg en utdannelse, spurte Anna. Nei, det vet jeg ikke, men hvis du går et stykke lengre ned over fjellet, så møter du nok på en venn av meg. Han er en rev som heter Ola, sa jeg da. Takk for hjelpen, smilte Anna, har du sluttet videre? Jo da, det var riktig det. Den hadde gått en time eller to støttet på en rev. Vet du hvor jeg må gå for å komme meg til Seters og få meg en utdannelse, sa Anna spørrende. Nei, det gjør jeg ikke, men hvis du kommer deg litt lengre ned over fjellsida, så møter du sannsynligvis på ei ku. Hun heter Kari, og hun vet sikkert hvor det er, svarte reven. Takk for hjelpen, ropte Anna mens hun løp videre nedover. Etter en god stund så Anna en stor, brun ku. Hei, er du Kari? Spurte hun. Ja, det er meg, svarte kua. Vet du hvor jeg må gå for å komme meg til Seters og få meg en utdannelse? Spurte Anna. Ja da, det gjør jeg. Du må ned fra dette fjellet og inn i bygda. Der får du snakke med kjæresten min, Henry. Han er en sort hest. Og han er alltid i området. Så er det kul. Takk for hjelpen, sa Anna lykkelig. Nå var hun et skritt nærmere målet. Det tok rundt 5 timer å komme seg ned til bygda og finne Henry. Men han ville hyggelig og var mer enn villig til å få henne til Seters så hun kunne få seg en utdannelse. Kari sa at du kunne få meg til Seters så jeg kunne få meg en utdannelse. Ja, det kan jeg vel. Bare jeg setter deg på ryggen min, svarte Henry. Jo, det gjorde hun. Og av gårde gikk det. Den Henry var sannelig rask. Sannelig, liksom. Da sola begynte å gå ned, nådde de fram til et hus midt på et tun. Så dette er Seters hvor man kan få seg en utdannelse, sa Anna mens hun smilte bredt fra øre til øre. Ja, det er det. Bare gå og banke på, så får du sikkert møte læreren din. Brinsket hesten og snudde seg for å rusle tilbake til bygda. Anna gikk bort til døra og gikk inn, og hun kom ikke ut igjen på mange år. Anna ble en lærd kvinne med mange muligheter. Hun ble også etter hvert gift og stiftet familie, men hun ga ikke opp arbeidet sitt. Hun fikk i både pose og sekk. De to søstrene hennes hadde valgt å høre på sin stemor og ikke våge seg ut i verden. De ble gift med hvert sitt troll. De kunne likevel ikke skille seg på grunn av at de hadde ikke noen utdannelse og kunne ikke få seg noe jobb, så de kunne ikke økonomisk klare seg selv. Og snipp snapp snute, så ble det en fyr ute. Stille og drømmende, og samlet på tilfellige ting som hun oppbevarte i hemmelige skap, som kanskje ikke var så hemmelige. I 1989 debuterte hun med diktsamlingen Larm, og har senere skrevet flere diktsamlinger og oversettelser. I høst er hun aktuell med diktsamlingen Nytte og utførte gjerninger. Men det er ikke den du skal lese fra i dag. Velkommen opp på scenen, Tone Hedlund. Her er det noen litt. Jeg leste den for forleggeren min, Bjørn Ågenes, i stad, og mente at det hadde kommet meg litt grann. Ja, jeg begynte å skrive når jeg var 8, og så hadde jeg en raptus da rundt 8. Og så tok det brått slutt fordi moren min publiserte et dikt i Tønsbergs Blad, og det likte jeg ikke. Jeg likte ikke oppmerksomheten. Men det første diktet jeg skrev, kan jeg godt huske veldig godt at jeg skrev. Og det handler om søsteren min, Anne,
som var eldre enn meg og veldig flink på skolen. Anne går på stien og tenker. En fugl flyr høyt på himmelen, og månen smiler så blid. Og Anne går på stien og tenker så støtt mot vinden. 2. Hun tenker da hun var liten, og hun tenker på far og mor. Og hun tenker på lillesøster, og hun tenker på sin kjære hund. 3. Og når hun gikk på skole, hun var så flink, så flink. Hun tenker på snille frøken som var så kjekk og grei. 4. Og når hun gjorde lekser, hun svarte så fint et svar. Hun visste til og med hvor mange 8 + 8 var. Hun husket den lille fuglen som sang hver dag så søtt. Og så var det et dikt som jeg tror jeg var skrevet til farfaren min, uten at jeg vet om han... Jo, jeg tror kanskje han fikk høre det en gang, men... Det er ikke sant det som jeg skriver om, da. Jeg har en sølvpung. Er det alltid en cowboy-indianer her, altså? Jeg husker den lille sølvpungen, for den fikk jeg. Så mistet jeg den i gresset under det deilige epletreet. Jeg ble så lei, så lei. Men så fikk jeg en ny pung, og den var mye finere, for den var en gullpung. Jeg plukket epler av treet hver eneste dag, og da ble lykken til. Så var det en periode jeg prøvde å skrive sanger, for jeg ville egentlig synge, men jeg turte ikke å synge. Det var noen som var veldig flinke å synge i klassen når jeg var alt for sånn her, så jeg sang alltid alene på rommet mitt med ingen. Men de skal jeg ikke lese, for det er ikke noe bra. Jeg skal lese et dikt. Det var det som stod i tødspørsmålet. Sommeren og vinterens vers. Det er med rød tusj. En dag er kommet, så kald og ensom. Det blir snø, roper barna, så klade, jeg skrev at man er rettet til glade. Det blir snø. De gamle sitter i varme stuer og fryder seg for barna som vil ha snø. Men barna vil ha snø. De gamle vil ha sommer med varme. Men barna roper, mer snø, mer snø. Vi vil lage snømann, sier barna. Om sommeren liker ikke barna solen, men bade liker de da, sier de gamle. Så var det et litt sånn, ja, litt sånn, hva skal jeg si? Jeg finner ikke ord. Jeg ønsker meg en hest som står i engen og beiter gress. Ja, i en blomstereng, jeg drømmer om en hest hver natt. Vi kjenner noen som har hester og griser, til og med kuer og katter og høns, andre kyr, som er mitt aller, aller beste eventyr. Hvis jeg skulle få en hest en gang, så skulle jeg bli så glad, så glad. Men mor, hun sier nei hver eneste gang, så nå vet jeg det. Det er bursdagen min i dag, og jeg lurer på hva jeg skal få. Nå kommer mor med gaven min. Men jeg blir ikke glad. For det var hest jeg skulle ha. Men se, det var en hund. En bitte liten hund. En hund som... En hund som ligner hest. Sistemann ut er faktisk ikke forfatter, men stand-up-komiker. Ja. Hun heter Sofie Frøysaa og er aktuell med showet Ambisiøs og deprimert.
Et show om å vokse opp med en lesbisk mor i bibelbeltet når man har Tourette-syndrom. Showet baserer seg blant annet på dagboken skrev som barn. Vær så god, Sofie Frøysdal. Ja, jeg har jo nå lest gjennom gamle tekster, og jeg skrev alltid dagbok med ironisk distanse. Altså, alle dagboknotatene mine starter sånn, du kommer sikkert å le av dette om noen år. Og jeg skrev meg veldig tydelig at dere sa at så noen andre enn meg kommer til å lese det, og det er jo veldig flaks da, siden jeg skal lese det for dere nå. Det er en gjennomgående ironisk distanse fra jeg var ganske liten. Det første er fra jeg var 7 år, og da skrev jeg: tenke på så mye rart, kanskje hodet mitt sprenger snart. Og så står du nederst på siden: nei da, det går bra. Jeg er helt godt. Og så var jeg litt opp i alder, var 12 år, da skrev jeg et nydelig dikt, hvor det står: å tenke på å tenke, tenk litt på det. Å tenke på å tenke, jeg tenker på det. Å tenke på å tenke, tanken er tankevekkende. Veldig dyp. Og tenke på å tenke: nei, nå orker jeg ikke å tenke mer, ha det. Ja da, det var veldig meta. Men selv om jeg er komiker, så har jeg hatt ganske mange perioder i livet mitt hvor jeg har vært deprimert. Da jeg var 15 år, så var jeg sengeliggende i så mange måneder at jeg til slutt fikk besøk av et kriseteam. To damer i 50-årene, begge iført tunika, tights, praktiske sandaler og Trine Skei Grande-sveis. Ja. Så da lå jeg hjemme. Livet var ganske dritt. Og da skrev jeg da disse tekstene som jeg tenkte jeg skulle dele med dere nå. Det er ikke veldig morsomt, men det er ganske vakkert. 15 år her altså. Det finnes ingen dager, ingen netter. Alt er bare et tomrom, et mørke. Jeg skulle ønske jeg kunne slippe å føle, slippe å gråte, slippe å våkne, slippe å være. Jeg vil ut av mørket, samtidig er jeg redd for lyset. Og så kommer den ironiske distansen, for da skriver jeg i morgen: herregud, så nydelig poetisk da, Sofie. Det kommer mer, ja. Dødsangst eller livsangst. Ensomhet i det offentlige rom. Du fryser i kokende vann. De ler av deg i speilet. De står i ring rundt deg. De peker og ler, høyt og tydelig, mens de kaster hodene sine bakover og sikler og svetter og spytter og er villdyr med lyn og torden i øynene. Og så står det helt nederst: å ja, så du tror du jobber på Nationaltheater, eller? Hva tenker du? Og så er det et sted man kan være ærlig, så er det dagboka, men det er jo ikke like gøy å bare skrive at livet er dritt. Du må liksom veie opp med noen, da. Hvem er det jeg prøver å lure? Ja, tydeligvis meg selv, da. Men så nå har jeg funnet fram en novelle som jeg skrev da i 9. klasse, som jeg skal lese da et utdrag, da. Det går sånn her. Emilie sto alltid alene. Selv om hun kanskje var omringet av andre mennesker, var hun fremdeles alene. Selv om hun kanskje var fysisk til stede, var tanken en helt annen plass, et hittil ukjent sted. Det var som at tankene var ankerfestet. Det var umulig å sortere tid, sted, mennesker. Da hun ropte om hjelp, var det ingen som kunne høre henne. Ropen ble kvelt, slukt. Hva med meningen med å leve når alt føltes meningsløst? Ingen kom til å savne henne uansett. Ingen skulle merke til at hun var borte fra skolen, borte fra omverdenen. Da Emilie tok livet sitt, kunne alle angre. Angre på at de ikke så henne. Når folk fikk lese at hun ikke var her lenger, var det for sent. De kunne se bilder av henne i avisen med underteksten: Emilie ble bare 15 år. I tilbakemeldingen fra læreren så står det: veldig godt skrevet, Sofie. Ja, men så skriver hun: men bare for å pirke litt, så er det ikke sånn at aviser skriver om selvmord. Får man ingen oppmerksomhet? Altså, jeg skriver ikke avisen noe hvis jeg, eller Emilie da, tok livet sitt. Da gidder jeg ikke det, i hvert fall. Det var alt jeg hadde. Tusen takk. Tusen takk.
Tusen takk. Det her var enda morsommere enn jeg kunne forestille meg i det hele tatt. Jeg fikk meg skrevet at så gøy det her var, og så morsomt. Og så. Virkelig, det var så mange følelser som man kan kjenne seg igjen i, uansett hva slags barn man har vært. Og så er det helt utrolig at alle har vært barn, da. Det synes jeg er mest fascinerende, egentlig. Ja, for at det var veldig, veldig mange varierende tekster. Og så er jo dette et konsept som vi tester ut i dag, så det kunne vært morsomt å videreføre det på en annen måte, så da håper jeg at dere vil komme igjen og se. Og kanskje være med, hvis dere har enda mer revidere eller andre da. Og så er det sånn at vanligvis så er det jo Boktorsdag holder arrangementet på Chateau Neuf, så neste arrangement vi holder er der. Og det er 27. oktober. Det blir et dypdykk da i forfatterskapet til den Nobelprisvinneren, som ikke er foran meg heller. Men, i litteratur. Ja, i litteratur. Veldig. Ja. Det blir vi til å løpe om mennesker her. Så da kan dere glede dere til det. Og så håper jeg vi ses da, eller på et annet arrangement. Og tusen takk for alle tekstene dere forfattere og du som har delt. Det var kjempespennende å ta del i. Og nå er det sånn at den utgangen der er stengt, så jeg fikk beskjed om at vi må ut der, alle sammen. Og det er ikke sånn at det er lov til å ta med seg alkohol ut, så dere må drikke opp da, før dere forlater. Men det er bare å bli igjen og få drikke. Og så